ønske velkommen til Oslo, hvor vi har landet I henhold til tidtabell. Av sikkerhetsmessig hensyn, brevet jeg må bli sittende med sikkerhetsbelt fastspent. Og hold stordrykk og bord I loddet posisjon. Hold midtgang og nedgangene fri for all håndbagasje. Inntil skiltet med sikkerhetsbeltet slukket. Ber om at du åpner bagasjen forsiktig slik at ingen bagasje faller ut. Og før du plater fri, bør du ta en siste sjekk slik at du ikke glemmer igjen noe ombord. Og vær oppmerksom på at det kan være en nivåforskjell mellom flyet og broen. Røyking først tillatt I oppmerkede røykeområder. Mine kolleger, jeg vil takke så mye for at du flyr med oss I SAS og Starlines. Vi ser frem til å se deg ombord igjen snart.